For to dager etter at serieleder Storhamar vant en høydramatisk kamp mot Vålerenga, fikk gultrøyene fra Hamar kjørt seg i Askerhallen. Petter Kristiansen satte 1-0 tidlig i kampen. Vinny Saponari, som hadde 21 poeng i sluttspillet som endte med NM-sølv forrige sesjon, var tilbake for vertene etter et kort og mindre vellykket opphold i Sparta Praha. Amerikaneren markerte seg ved å sette Askers 2-0-skåring 8 minutter ut i den andre perioden. I samme periode satte veteran Anders Bastiansen opp med 3-0, før 15 år yngre Mats Alexander Henriksen skåret nummer 4 for vertene i tredje periode. Bastiansen fnyser av Oilers-trenerens utspill. Tross tapet har Storhamar fortsatt stødig kurs mot seier i grunnserien, med hele 11 poeng ned til Sparta på andreplass. Frisk og Lillehammer følger 5 poeng bak Sarpingene, med 58 poeng hver. Slik så det ut da Storhamar vant dramakampen mot VIF på tirsdag. Kampen mellom Stjernen og Oilers gikk til forlenging, etter at det sto 3-3 etter tre perioder. 2 minutter ut i forlengingen sørget Martin Hoff for at Oilers fikk med seg 2 av 3 poeng. Det var 20 gang på 29 kamper denne sesongen at Oilers ikke maktet å vinne i ordinær tid. Så du? Gullmaskinen Oilers i krise? Joakim Søndel i US skåret til både 1-0 og 3-3 for Stjernen. I tillegg skåret Markus Bryn i Sveen for vertene. Johannes Johannessen, Erik Salsten og William Rapussi skåret for Oilers. Manglerud Star Vålerenga 1-4, Sparta Lørenskog 5-3, Lillehammer Kongsvinger 9-2. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.